velkommen til en ny vlogg. Så nå ligger jeg i senga mi, og det her er egentlig dagen før alt begynner. Ha det. Åh, jeg gleder meg så mye at jeg må bare på en måte begynne vloggen nå. Jeg er helt satt ut. I morgen så begynner voksenlivet, og det er helt ævensjuk. Nei, det er jo sjalu på engelsk, holdt jeg på sin svensk. I morgen så overtar jeg leiligheten min. Så det har jeg faktisk ikke sagt på YouTube, så jeg tror jeg bare skal bruke litt tid nå på å snakke om det. Fordi i februar så tok jeg valget og kjøpte meg en leilighet. Altså, jeg tok ikke det valget i februar. Jeg tok det valget lenge før. Men jeg fant endelig drømmeleiligheten, som jeg tror og håper at er den rette for meg. Hvis ikke så hadde jeg ikke kjøpt den, så er det bølgelig, hva søren. Men hele, unnskyld, jeg ligger nå naken under her, men jeg håper dere don't mind that. I hope I'm not the only one who sleeps naked. Altså, egentlig et helt år nå, så jeg driver og kikker på leiligheter, og vært veldig bestemt på at jeg skal flytte rett etter videregående. Sånn ble det ikke, jeg flyttet før. Det betyr da at det er lengre tid for meg å kjøre til skolen og sånne ting, men vet du hva? I don't mind it, I'm ready to grow up. Det startet egentlig med at først så bydde jeg på en leilighet som lå på Husvik. Dere som bor i Tønsberg eller har vært her vet hvor det er. Det er et lite stykke. Altså, det er ikke et lite stykke, men det er 5-10 minutter unna Tønsberg byen, sentrum liksom. Og da vant jeg budrunden. Men det var en OBOS-leilighet, som betyr da at de som er medlem av OBOS og har vært medlem der lenge, som har høy ansiennitet, ja. De kan da ta forkjøpsrett en uke etter at jeg da hadde fått den. Så den leiligheten ble tatt, som jeg egentlig er veldig glad for, fordi nå fant jeg. Den jeg har kjøpt nå er bare min. Den er bare min nå, og den er mye bedre. Jeg kommer ikke til å si hvor den er, jeg kommer ikke til å si adress. Men det jeg kan si er at den ligger i Tønsberg, er veldig sentralt. Som da betyr at det er veldig kort vei for meg for alt mulig rart. Tror jeg egentlig bare må oppklare det at jeg ligger ikke med en million ute til å kjøpe meg leilighet. Altså, så mye penger har jeg aldri hatt, og håper jeg dere forstår. For jeg har sett en del jodler og litt sånn forskjellig at folk driver og snakker om at jeg har kjøpt leilighet, og at jeg har mye penger, og det, ja, det virker som at jeg har kjøpt den selv for egne penger. Sånn er det ikke. Jeg har selvfølgelig lagt inn egne penger fra min egen kapital, altså egne penger som jeg har tjent selv og spart. Jeg måtte ta opp et lån, som betyr da at jeg låner penger av banken til dere som ikke vet hva å ta opp et lån er. Så jeg låner penger av banken og har 25 år for å nedbetale lånet, som betyr at jeg må betale penger i måneden for å nedbetale lånet. Noen tusen og på en måte bo der i tillegg, for jeg må betale felles leie eller eie eller gjeld. Ja, en av de tre tingene, vet du hva, jeg er ikke så voksen enda. Men jeg må i hvert fall betale litt på det også. Nei, leiligheten er råfin. Den er ikke noe sånn spesielt sånn wow, men den er liksom, den har kjøkken, ganske ok stort stue med da man kan ha spisestue og TV-stue i ett, og så har den veldig passelig soverom og lite bad, men det gjør ikke noe for meg, men det er veldig fint pusset opp egentlig, bortsett fra at jeg skal male soverommet, for det er mørkeblått, og jeg er ikke så keen på mørkeblått rom. Så dagen i morgen går egentlig til at jeg skal overta leiligheten, så jeg får nøklene. Så mutteren og fatteren skal bli med meg, og så møte selgeren. Fordi vaskedamene er der i morgenklokka, eller de er ferdige klokka 4, så vi drar dit da. Skal vi da gå gjennom leiligheten og se at alt er på en måte ok, og det er vasket bra. Så da, etter det, så altså etter skolen i morgen, så kjøper jeg da grunning, for jeg tror, jeg er ganske sikker på at jeg må grunne soveromsveggene før jeg maler det, på grunn av det er mørk farge nå, og jeg skal ha det lysegrått. Ja, nå skal det gråhvitt. Dagen i morgen går til egentlig å dra til monter og kjøpe grunning eller maling eller begge deler. Malekoster, bla bla bla. Og klokka 4 så drar vi til Tønsberg til leiligheten, og så får jeg tatt over leiligheten i morgen. Og så, da kommer det et par venner til meg, til leiligheten, og skal hjelpe meg å innrede. Holdt jeg på å si ikke innrede, men da hjelpe til å grunne. Og så skal jeg også da ta med meg det svære flyttelasset som er borte der, med ting som jeg har kjøpt på IKEA. Så jeg tenker at jeg egentlig flytter inn 100% i påskeferien, som da er 2 uker til. Nå starter det, og nå håper jeg dere sitter klare i senga med potetgull og enhver frukt. Hva enn du spiser, koser dere med den nye Amalie. Voksen, independent, strong woman. Da tror jeg vi egentlig bare snakkes i morgen når alt er på kjør og klart. Jeg gleder meg. Hei. Nå er Milda her, og vi har vært på å montere og kjøpt painting og børster og sånt. Vi hadde litt fra før, jeg trodde vi hadde mer, men det var feil. Og nå har vi bært halvparten av tingene, eller mestparten av tingene, ut i bilen, som jeg har kjøpt tidligere på IKEA. Drar vi gjennom en time. Er det bare å begynne å male? Ja, fader, vi må ta med studio-lysene mine. Så nå har vi klart å dra. Nå skal jeg bare
inn og montere en gang til, for vi må kjøpe mer maleutstyr. Er jeg klar til å overta legenheten? Så må vi ha vært i leiligheten en stund og flytta inn på plasset. Halvparten av de tinga smører fått inn. Åh, den trappa skal jeg si. Det var ikke så jækla. Men nå kan dere se innsiden. Ok, good. Så her kommer man inn. Skal fjerne den sovetingen der som sto igjen. Og her er det masse greier, vet du. Bade. Prøvde å gjøre det litt... Fy faen, det ser ikke ut. Og så er vaskemaskinen der. Den funker ikke, så jeg skal kjøpe meg en ny, holdt jeg på å si. Så er dusjen her. Do, og så er det en dritfin vei. Her er... kjøkene. Blått, og de flisene her skal jeg endre på, for det er fyttegrisen. Men det tar vi ikke nå. Og her er Mille da. Nå skal vi male soverommet grått. Gråhvitt, for det er blått, og det er ikke jeg så veldig keen på. Så det er sånn seng med sykt mye lagringsplass under her. Nå går liksom... alle de her går helt inn til veggen. Og så har jeg en bitteliten sånn balkong. Og så her går vi inn mot stua. Og det er veldig ekkoer. Men det jeg liker da, er at det er sånne bjelker, så er det veldig sånn... hjemmekoselig ut. Så har jeg bare fått internett og sånt, og så har jeg satt opp noe greier som jeg bare puttet på. Vi skal jo ikke endre noe her. Så jeg tenker å ha TV-en der, og så skal jeg ha en sofa her. Jeg er usikker på om jeg kan ha en hjørnesofa, for det er ikke så veldig svært, men ja. Og så har vi egentlig, ja, det er egentlig det. Nå kommer snart Katrin og Johan, som er da mine venner. Og vi skal først spise litt, fordi vi er veldig sultne. Vi har ikke spist inn skolen. Og nå er klokka 4:55. Nei, satt jeg den klokka riktig, eller? Jeg har satt en time tilbake. Ja, jeg må se på klokka nå, men... ja, så da så skal vi spise litt, og så skal vi male her. Det blir veldig bra. Jeg skal også male i morgen, og da kommer det også veldig mange snille venner å skrive meg. Skal vi kjøpe meg en madrass i morgen til soverommet, så skal jeg forhåpentligvis sove her på onsdag. Og det jeg ikke visste var at en kompis som holdt deg på siden, en venn, bor i et bygge nedi her. Sett opp papir på bakken her, så vi får malt. Jeg trenger faktisk litt for det. Ja. Det er lys. Hahaha. Ok, sitt på skulderen. Nei. Tenk om jeg ikke klarer å sitte der. Sitt på skulderen til Johan for å male taket. Ryggen eller skuldrene? Legg opp. Ja, men da går jeg opp i taket. Kom igjen. Det gjør jeg. Du kjenner kjærlig hva du gjør. Nei, men du må gjøre det. Sitt på skuldrene. Aaaaah! Det er så tromme. Hvor er Amalie? Det er bro. Hva bro? Amalie Olsen, jeg sjøen! I dag har vi malt første grunnlaget, er det man sier? Og det går veldig bra. Amalie! Amalie? You pooping? Bæsjer du? Amalie er på bæsjen. Her har vi Johan, og det fine blå kjøkkenet. Hvem er det? Er det annerledes? Ikke så trenger jeg noe, men... Fyrstjern som begynner å gjøre kongen. Ja, en liten kaktus. En vask. En stekan. Vi har en stekan. Der har vi plass til norsk rendition, si. Der har vi plass til deg. Meg, ja. Er du gæren? Ja, der var det ikke så mye. How's it going, Milda? It's going good! Hell to the yeah. Hell to the yeah. Men nå trenger jeg faktisk gjøre sånn, ass. Det, ja. Kan du gjøre sånn? Åja! Oi, det var det styggeste lyset jeg nå. Det er godt med skapplass. Hvor er det kjøleskapet hennes? Hun har ikke kjøleskap. Hvor skal det stå her? Hun har ikke kjøleskap. Her kommer det kjøleskap hvert øyeblikk. Her har vi Milda. Hun har på seg... Hvor er genser fra? Jeg aner ikke, jeg maler seg. Hvor er buksa fra? Jeg aner ikke, jeg maler seg. Fila! Nå har jeg fått et brev fra naboen min. Du sa naboen min? Nei! Det er naboen min som bor over her. Som er fra Nesa til Sølvur. Å, nå må du se på det her. Å,
Men hun var fin. Hun er 10 år. Det er norsk landskap. Tenk at du har kjøpt leiligheten til onkelen og tanta mi. Jeg ble kjempegira når jeg fant ut av det. Elsker deg. Stor, stor klem fra Naomi. Å, det var riktig nei. Tusen takk. Så hyggelig. Dette var koselig, alle sammen. Det skal jeg ta vare på. Ja. Ja, det er sånn... Ok, da. Keep it up. Just wait up, keep it up. Klokka 9:30 snart, og vi har vært i leiligheten helt siden klokka 4, så jeg er så takknemlig for at jeg var så snille venner som gidder å hjelpe meg med sånn her. Altså, for det første så er det utrolig koselig å være sammen og liksom gjøre noe sammen. Og liksom, jeg er jo den første som flytter ut alene, tror jeg, av oss i gjengen. Så det er jo noe for seg selv, holdt jeg på å si. Og så har jeg så snille venner som gidder å hjelpe meg. Det er I dag så har vi tatt ett strøk på hele soverommet, så i morgen så skal vi ta ett strøk til. Og så har vi malt rundt noen hyller som sto der, så jeg skal male, eller skru ned dem, for jeg hadde ikke riktig skruetrekker. Vi drar dit etter skolen i morgen, og så maler vi ett strøk til, og så tar jeg med litt mer ting, så jeg kan sette ned leiligheten. Vi hadde ikke plass til så mye i dag, fordi som dere kanskje ser, så kjører jeg en Yaris. Det ikke noe plass! På onsdag så skal jeg jo til IKEA, som jeg snakket om. Så da drar vi til IKEA, og så kjøper jeg spisebord og sånt, og jeg har funnet en sofa som jeg ganske sikkert passer. Jeg driver og malt dobbelt i dag. Nei, målt dobbelt, eller nesten 4 år i dag for å sjekke om den passer. Så jeg er ganske sikker på at den passer, og nei, den var veldig fin. Den kostet bare 3000, som jeg synes er ganske rimelig for en sofa, for jeg har bare funnet sånn 5000-6000 for en sofa som kanskje ikke har vært det. Tar jeg med meg speil og litt sånn forskjellige ting som jeg må ha i leiligheten. For at jeg kommer til å sove der onsdag. Fordi da har jeg noe som skjer ut av hverdagen etter, så da er det bare lettest å være der. Nei, det er helt sykt at det er helt min egen leilighet, at jeg skal bo der alene der. Sånn er det, hva faen? Jeg tenker ikke på at jeg skal det, liksom, fordi det er så uvant. Men det er hvertfall det som skjer, så jeg tror jeg bare tar dere med i morgendagen, hva som skjer da. Så det er mye lettere enn at jeg snakker i mellom ting som egentlig ikke har noe å si. Men ja, da snakkes vi egentlig i morgen. Ha det!